De snakker om noe som veldig mange mennesker i krig og konflikt har opplevd. Det er at kvinner og barn utsettes for voldtekt og seksualisert vold. Så det er en forpliktelse for oss å jobbe videre med dette politisk, det sterke budskapet som ble levert i Stortinget i dag, og også under Nobelseremonien i går. Hvordan engasjerer politikere i Norge seg i kampen mot seksuell vold som våpen i krig? Gjennom å stille de som er ansvarlige til ansvar, så kommer jo fredsprisvinneren veldig sterke oppfordringer til oss i dag om å etablere et fond, slik at ofrene får oppreisning, og at også de som produserer elbiler og mobiltelefoner må engasjere seg mer i spørsmålet. Han er jo ikke for boikott av Kongo, at vi ikke skal kjøpe varer fra det landet, men tvert imot at man skal stille myndighetene til ansvar for det som skjer gjennom blant annet handel. Ja. Hva kan politikerne lære av vinnernes innsats og arbeid? Norge har i veldig mange år vært opptatt av kvinner og barn i krise og konflikt. Men det er noe helt annet når man får personer som har direkte erfaring med det selv og måten de jobber på. Så det er en forpliktelse til oss da, å følge opp dette videre. Ja. Hva kan ungdommen gjøre for å bidra i arbeidet som Nadia og Dennis gjør? Gjennom å rette fokus omkring seksualisert vold og fortelle om at krig handler også om det. Om enkeltmennesker som blir utsatt for de groveste forbrytelser. Og jeg spurte han på veien ut, hva foregår i huet på sånne folk som gjør sånn? Og vet du hva han sa da? Han sa, de vet nøyaktig hva han gjør, hva de gjør. Så det er sånn utspekulert grusomheter som er kalkulert. Og det er det som er det verste. Hvorfor er det så viktig å sette fokuset på dette temaet? Fordi at krig handler ikke bare om det som skjer på slagmarken, men også hvordan sivilbefolkning eller kvinner og barn blir utsatt for vold gjennom å påføre dem de verste lidelser. Og det skaper sånt helt grusom frykt i et samfunn når folk som har begått sånne overgrep i tillegg får sentrale posisjoner, kanskje blir politi i sitt lokalmiljø. Jeg kan tenke deg hva slags frykt det skaper i et lokalsamfunn når man ser vold utøves på den måten og makt misbrukes på det groveste. Var du kjent med det som foregår og blir kjempet mot i dag, før årets fredspris satte lys mot dette? Ja, det var jeg. Jeg kjente det før. Hvordan kjente du til på det? Det har jo vært mye fokus på konflikten i Kongo, og Norge har jo veldig mange år vært involvert i kvinners rettigheter i krig og konflikt. Og det å bruke voldtekt som et våpen, det kjenner vi fra veldig mange andre konflikter. Vi kjenner det fra Bosnia blant annet. Og det er jo på vårt eget kontinent i Europa, så det er en helt forferdelig måte å utøve makt på. Og så er det klart at i sidene det de har vært utsatt for, det har det vært en god del fokus på. Men det må fortsette. Hvorfor tror du at fredsprisen, eller hvordan tror du at fredsprisen vil endre forholdene for kvinner som lever i krig? Ja, det kommer til å endre hvis vi gjør noe politisk. Det er ikke prisen seg selv som endrer det, men de fredsprisvinnerne sier at nå leverer vi ansvaret på deres skuldre. Nå er det ikke bare lenger på mine skuldre. Det er jo et ansvar for alle oss å følge opp dette her i praksis. Og så vil jo Norge inn gjerne i Sikkerhetsrådet i FN. Og doktoren sa jo at han regnet med at det ville styrke arbeidet mot seksualisert vold. Så det er en forpliktelse til oss. Hvilket inntrykk fikk du av historiene som Nadia og Dennis har fortalt? Så jeg har vært på hver eneste fredsprisutdeling siden 2005. Men det er ingen taler som har rørt så enormt. Folk ble veldig beveget av personlige historier. Det handler ikke bare om hva som skjer på et forhandlingsbord, eller hva som skjer i forhandlinger mellom internasjonale ledere. Det er veldig viktig det også. Men det er klart at når de forteller sine egne personlige historier, møter med enkeltmennesker, så gir det et helt veldig sterkt inntrykk.